I dag i Bergen, lille Lundegårdsvann. I dag skal jeg og Anna Mandus gjøre et forsøk på å sykle denne tunnelen mellom Minde og Fyllingsdalen. Verdens lengste sykkeltunnel på 3 kilometer. Så nå skal jeg sykle bortover mot Minde, hvor Anna Mandus bor, og så skal vi i lag se om vi finner den tunnelen. Jeg har øsepøsa 3 dager. Første oppdrettet er nå, så jeg er veldig spent på hvor dette går. Yrende liv allikevel. Skodda ligger tjukt. Ser vi opp i kaldfaret. Der Bergen rådhus. Der telegrafen. Der er borte Hotell Norge og paviljongen. Så vi får se hvor dette går. Ja, da har jeg funnet en egen sykkeltrasé. Det var ikke helt enkel å forstå når jeg kom til jernbanestasjonen. Men nå tror jeg denne skal lede sørover. Og her skal det visst også være en tunnel. Da. Dette er busstasjonen. Alle bussene går. Så nå har jeg i hvert fall kommet med på en sykkeltrasé. Jeg har aldri bodd i Bergen, så jeg er ikke godt kjent, men jeg tror dette her er Lundegårdsvann da. Og så oppe i Skoddeheimen der er vel taubanen opp til Ulriken. Oppe i Huttigheiti der, kaldfaret opp mot Fløyen da. Men det er Skodde, tjukk Skodde, men akkurat nå er det opplett. Og som sagt, jeg tror det skal være en sykkeltunnel litt mindre enn her fremme. Det blir spennende å se. Men det er ikke det som er hovedattraksjonen i dag. Vi får hvor langt vi kommer. Ja, da kommer vi til Kronstad-tunnelen. Den er på 475 meter. Jeg har ikke hørt om den før da. Ja, det blir jo spennende. Se hvor flott det var da. Wow! Så har du fotgjengere på høyre side, og så har du egen sykkelbane frem og tilbake. Ja, nydelig lyssetting. Ja, terningkast 6. Dette liker jeg. Ja, oppdrettet holder enda, selv om Skodda ligger grøytjokk. Så ser vi ikke vi har en Amanus i bakkant her. Christian Borg. Og da er vi på vei inn i denne fantastiske sykkeltunnelen på 2,9, nesten 3 kilometer. Utrolig flott. Susanne Mannhus har gått der. Blått dekke for fotgjengere, også gule striper. Det de ikke klarer å få til på E39 mellom Mande og Byrkjelo, gule striper på veien for trafikken, det har de heldigvis fått til her. All respekt. Det er gønn å forbi med. Amandus. Rasteplass. Ja. Vi får se. Et lite stopp her fremme. Ja. Det er utrolig flotte farger. Stilig. Her kan man da sette seg ned og ta en liten pause. Ja, denne rasteplassen er halvparten. Det er 1500 meter da vi har syklet. Nå så har vi kommet til
dette flotte symbolet her på et eller annet. Og så er det 1500 meter videre. Her er det rømmingsrom og hydranter. Nei, det er virkelig flott oppi taket. Dette var virkelig en berikelse. Utrolig flott. Her kan du springe tørrskodd i Bergen. Kanskje eneste plassen. Nå er vi på vei ut av tunnelen. 3 kilometer, midlagt pause. Ja, fantastisk flott. Så da er vi kommet til Fyllingsdalen. Her ligger Oasen kjøpesenter. Ja, ikke striregn da, men... Hvor dråper er det? Over her da, Mandus! Og da går altså bybanen parallelt i egen tunnel, der. Her har vi ikke kommet til Grekenland, men du kan få grek gyros. Det er mange syklister som sitter. Her har jeg aldri vært før. Her på baksiden da. Over det bygget der. Over det toppen. Da er vi tilbake i Bergen på Minde. Sånn er det. Sånn. Ja, da er vi på full fart vei ut av tunnelen. Og Kronborg går tilbake i Bergensdelen av Bergen. Jeg har ikke lov å si det. Men dette var en flott tur. Virkelig fascinerende å kunne sykle tørrskodd innendørs hele året. Flott treningsarena. Man har holdt på å tråkke selv om det er både sludd og snø og regn ute. Så jeg var i hvert fall veldig imponert over dette her. Prisen. 500 millioner, tja. Du kan få mange sykehjemsplasser for 500 millioner, men dette kan jo stå i langsomlige mange, mange år. Være til glede for innbyggerne, så jeg tror kanskje dette er vel anvendte penger. Flere og flere sykler. Det er mosjon, og det er en flott måte å bevege seg på, så dette er det troen på. Så er vi lyset der fremme. Da har vi syklet 6 kilometer. Det er mye folk som går. Jeg er imponert over at det går så mye. Her suser en mandus forbi. Rødt baklys. Så da tenker vi ut igjen i regnet skal vi fortsette ned til sentralbanestasjonen, busstasjonen. Ja, da avslutter vi sykkelturen på jernbanestasjonen. Og regelen er, husk å ha med en lås. Vi hadde ikke med oss lås, så derfor så er vi sittende rett ved siden av og nyte kaffen og bollene. Men det var en fantastisk stor tur. Dine anbefales virkelig. Terningkast 6, ikke det ene, Amandus? Dette var noe vi kan skryte av, virkelig. Så da, takk og farvel fra jernbanestasjonen i Bergen.